Ja, hjertelig velkommen til ettermiddagsmøtet. Fantastisk, vi skal ha Israels møte. Tenk på det, dere. Fantastisk at vi får lov til å være med og velsigne Israel. Og for en fantastisk sommerdag vi har, dere, hva? Jeg har vært under hele stevnet. Nesten litt for mye av det gode. Men vi må passe for seg, ikke klage nå, ikke sant? Ja, det er kjempebra. Brødre og søstre, vi skal synge noen herlige sanger. Så skal vi få Olav Kåre til å åpne møtet for oss. Så kommer Sigrid og skal presentere stiftelsen sin. Og ikke sist, men ikke minst, Eva Osvald Sundar. Hjertelig velkommen, Eva. Ja. Ja. Vi har mye på programmet deres, så vi får bare hive oss på. Og da skal vi synge noen herlige evangeliske sanger først. Og det vi skal ta sangen på nummer 20 i Silje Rein. Hvis det er sånn at jeg går litt fram og tilbake, så er det for at jeg får sola midt i øya. Ja, bare så dere vet det. Det er en herlig nåde å høre Jesus til, dere. Amen. Det er en herlig nåde å høre Jesus til. Til pant, ja, tenk på det, dere. Jeg leste her om dagen i Guds ord, og det har jeg lest det mange ganger før, men dere vet hvordan det er at noen ganger så, åh, er det det som står?
Og så stod det at dere skal elske hverandre. Liksom jeg har elsket dere, skal dere elske hverandre. Aha, tenkte jeg, amen. Så det er ikke min kjærlighet og det jeg kan produsere, men det er hans kjærlighet, amen. Og så tenkte jeg, vi lærte noe av John Milan, og han prekte. Han sa det at når du går rundt og er veldig glad, så treffer du noen som spør deg, hvorfor er du så glad? Og det hender at jeg gjør det, det hender at jeg treffer folk som sier, er du så glad for deg? Så da kan jeg si det, at det er fordi at jeg har så mye trengsler og vanskeligheter i mitt liv. Halleluja! Og Jesus har tatt dem på seg. Amen. Den synes jeg var sterk, dere. Hæ? Akkurat. Amen. La oss synge sangen på 55, dere. Kjære Jesus, min frelse og Herre, du Guds mektige helbredelse. Deg alene jeg ønsker, å Herre, for min kjære er du veldig og skjønn. Thank you.
Takk skal dere ha. Ja, da skal vi åpne møtet. Først så skal jeg informere dere litt, fordi at jeg må prøve å holde meg til en mikrofon da, så da alle hører det. I fjor når jeg var her, så fortalte jeg dere om en bibelgruppe som vi har inne i Maranata-tempel i Oslo. Den bibelgruppa, den er et utsprung fra Ila landsfengsel, på et, en bibelgruppe vi har hatt der ute i 12 år, blir vel til sammen, tenker jeg. Så var det jo en del av disse guttene som var ferdig sona og som flytta ut. Og så startet vi opp for 2,5 år siden bibelgruppa ute. Og det holder vi på med enda selvfølgelig, og det har vært fantastisk. Men for 2 år siden så var det en av guttene som sa til meg det at tenk å få dra til Israel, Merete. Tenk å få lov å gå der hvor Jesus har gått. Og sånn ble det der. Dette vitnet jeg om i fjor, og da var det noen folk her som kom og sa dette vi vil være med på å støtte. Så nå i april måned så reiste 5 stykker av oss til Israel, og der var vi en hel uke. Og vi bodde hos Sigrid, som dere skal få hilse på etterpå. Hun skal få presentere arbeidet sitt der. Vi bodde hos henne en hel uke, og hadde noen fantastiske opplevelser, som vi er veldig takknemlige for. Og derfor skal vi benytte sjansen til dere som var med og sponset oss på denne turen. Tusen hjertelig takk for det. Herren skal velsigne dere tilbake rikelig. Amen. Og nå skal dere... Ja. Ja, flott. Takk. Takk Herren altså. Men nå skal dere få lov å hilse på en av gutta fra bibelgruppa vår. Og det er Olav Kåre Bjørnseth. Vær så god, Olav Kåre. På beina. Det kan være en fordel. Ja, det er flott å være her på Maranata-stevnet ved Seljord. Må innrømme det at det er første gang igjen. Men jeg har en følelse av at det blir akkurat sånn som når jeg stod på flyplassen i Tel Aviv etter å ha besøkt din Sigrid, og etter å ha sett Israel og opplevd saker og ting. Du har liksom en følelse her vil jeg tilbake. Jeg sitter med en følelse av at det kommer til å bli for mitt sitt vedkommende, og for kona mi sitt vedkommende, at vi kommer til å komme hit år etter år etter år etter år. For her er det godt å være. Jeg la meg Guds folk, kjenne åndens nærvær, og være ett i den hellige ånd. Jeg vil dele et par ord med dere. Det er på nynorsk, det overlever dere, vi er i Telemark. Og det verset som står her, det jeg tenkte å åpne med, det står i 2. Krønikebok, kapittel 16, vers 9. Og det lyder sånn. For Herrens øye fær over hele jorda, så han kan styrke deg som helhjertet held seg til han. Det er noen kjernevers i Bibelen, som er veldig viktig at Guds folk kjenner til. Det er noen veldig viktige prinsipp som ligger der. Et av de prinsippene, det er at Gud ser. Han ser ikke bare alle andre, han ser hver og en av oss. Og ikke bare ser han det ordet som står her, det som står her, hvis du leser det på hebraisk, så ser du hva det også ligger i det, at Gud ser for å bry seg om. Gud bryr seg om den enkelte. Og ikke bare bryr han seg, men det står det at han med si kraft vil støtte den som helhjertet helder seg til han. Og da stiller mange kristne seg spørsmålet, ja, men helder jeg med helhjertet til Gud? Bekjenner du Jesus som Herre og frelser? Tror du i hjertet ditt at Gud reiste noe opp fra deg døde, og vil du leve i lyset, så helder du det helhjertet til Gud? Og da er det slik at du har et annet vers. Og det står i
Matteus 28:20. Og sjå, eg er med dykk alle dagar så lenge verda står. Det betyr faktisk på gresk, ikkje berre alle dagar i betydninga i dag og i morgon og i overmorgon, men det betyr også alle slags dagar. Dagar som er gode, dagar som er onde, dagar du er der nede, dagar du er der oppe. Han som støtter deg med si kraft og bryr seg om deg, er med deg alle dagar i alle situasjoner. Og det er noe vi trenger å se, trenger å minne hverandre om. Og ikke minst trenger å være opptatt av det i dagliglivet. For når vi er kalt til å være vittne, vi i denne bibelgruppen, evangeliseringsgruppen på Maranata, vi er ofte ute om kveldene og evangeliserer. Det er interessant. Men det er ikke farlig i det hele tatt. Fordi at han som bor i oss og støtter oss med si kraft, han er med oss. Og det Hellige Ånd, den kan gå før og åpne veger. Jeg vet det, en kveld vi var ute, så kom jeg og kona mi i kontakt med 5 shia-muslimske gutter på jernbanestasjonen i Oslo. Kristne tenker, åja, shia-muslimer, det er sånn som ligger og skyter på alle andre. Men jeg merket der og da hvordan den Hellige Ånd var til stede og bare åpnet opp. Sånn at vi fikk en utrolig herlig samtale med disse gutta. Og ok, der og da, en leder ikke deg til Gud eller noe sånt, det er ikke bare med muslimer, men vi møttes, og de fikk stille spørsmål, og vi merket hvor han som ser var med og åpnet opp og vil. Jeg er sikker på han vil fullføre sitt verk. Så vær frimodige. Gud er med dere. Det er ikke bare en tom fnoskel. Det er en realitet. Gud ser oss. Gud er med oss. Og Gud støtter seg. Amen. Amen. Amen, sier jeg til den. Tenk dere, er ikke jeg heldig som får lov å jobbe med sånne folk? Jeg skal si dere en gleder et morskjerte også. Ja, det gjør det. Halleluja. Amen. Jeg vet ikke om dette er fra i morges eller hva det er for noe, ja, men det skader vel ikke om vi tar det en gang til. Amen. Skal vi be for disse bønnebegjæret her? Ikke sånn? Sånn da. Kjære Gud. Herre, vi takker deg for at du ser disse bønnebegjæret som er oppi her. Jeg vet ikke hvor de kommer fra, men det vet du, takk og lov. Og det priser jeg deg for, Jesus. Jeg takker deg, Herre, for det at du griper inn. Du ser alle disse behovene. Du ser all nøden, Jesus. Og du ser alle, Jesus, som virkelig trenger deg og roper til deg dag og natt. Og du har sagt til ditt ord at skulle du gi dem en sten når de ber om et brød? Amen. Nei, Herre, sånn er ikke du, takk og lov. Så jeg bare ber deg, Jesus, om at du ser disse bønnebegjæret, Herre. At du griper inn og hjelper disse menneskene, Herre. Både med legedom og frelse av det som er, Jesus. Amen. Og ikke minst, Herre, gleden i deg og vår styrke, Herre. Halleluja, vi priser deg, far. Og så takker jeg deg, Herre, for at du har lagt din velsignede hånd på Eva, Jesus. Takk, Herre, for at du har salva Eva til tjeneste. Takk, Herre, for at vi kan bare glede oss og fryde oss over og høre fra deg, Jesus. Takk, Herre, for du er god. Takk, Herre, fordi at nå ser dere at nå tårner det seg opp nede i Israel, og da synes jeg at vi skal be for det samtidig, og det kan du gjøre. Amen. For himmelen, vi bare velsigner ditt folk, Israel. Vi ber om fred for Jerusalem, og vi ber deg at din velsignelse skal kvile over dette folket som har kommet tilbake til Løfteslandet, og at de en dag skal motta det som Yeshua HaMashiach, Kristus, den salva, frelser. Nå ber vi om din beskyttelse. Du ser de rakettene som blir skutt mot hele Israel akkurat nå i dag. Du ser hele verden fordømme Israel og gi deg skulda for det som skjer der nede nå. Vi ber deg om at dine engler er til stede og vakter over ditt folk. At de onde planene som er blitt lagt der skal gå til grunne. Og vi ber deg, Herre, om at Ismael og Isak skal
bli venner, og at når du, at de ber om vekkelse blant arabere, slik at de kan få lære deg å kjenne også. Herre, vi takker deg for at du holder dine øyne over ditt folk. Amen. I Jesu navn. Amen. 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 Takk, Jesus. Takk, Herre, at den som ber, han får. Og jeg pleier å si at det vil si at den som ikke ber, han får ikke noe. Amen. Amen. Vær så god, sitt. Vi skal synge sangen på 52, var ikke det vi ble enige om kveld? Sangen på nummer 52, Silje Rein. Ingen her i verden kan som Jesus Krist. Nei, det skal jeg skrive under på. Ingen her i verden. Jesus frelser. Thank you.
sitte et lite øyeblikk. For jeg må ha noen sånne praktiske ting her også, vet dere. Og det er at vi har en... Vær så heldig at vi har fått noen, en dame hit som selger israelske smykker i år. Og de er fantastisk vakre, de smykkene. Hun forteller at noen av dem er laget på fabrikk, men veldig mange av dem er håndlagede. Og at det er en del arbeider fra jøder fra Jemen som lager filigransarbeider. Alldeles vakre og skjønne smykker som er fantastisk å gå med også. Og så forteller hun det at overskuddet av dette, det blir brukt til veledighet i Israel. Så pengene går altså tilbake til Israel igjen. Fantastisk. Anne Bjørg heter denne dama, og hun har faktisk blitt æresmedlem, borger av Hebron, byen Hebron. Fantastisk, hun har fått sertifikat på det, står der ute. Så ta dere en tur innom der, de som ikke har vært der, ta dere en tur innom og se hvor vakkert det er, og fantastiske arbeider, og hvor viktig det er å støtte Israel på alle måter. Takk og lov. Når det er sagt, så jeg lovte Ingebjørg at jeg skulle nevne at Bjørg, har en gardsbutikk her. Så hvis dere er her og kjenner for å oppleve noe annet utenfor dyrskuen, så går det an å komme dit. Det tar en halvtime side å kjøre dit. Det er mulig at bussen samler opp noen folk og reiser til gardsbutikken. Det er ikke noe kjøpepress der, har jeg fått beskjed om, men det er gratis kaffe for den som har lyst på det. Så den er hjertelig velkommen til den, og den ligger, hva er den helt for noe? Åsgren heter det, ja. Det var det. Er det 10 minutter mot Kvitseid? Ok. Kjempebra, da vet vi det. Da skal vi må ikke glemme at vi skal få lov å være så heldige på å få lov å være med å gi, vet dere. For det å gi til Guds sak, det er en fantastisk mulighet. Og det er i hvert fall en ting som er sikkert, at det har Gud lært meg. Jeg tror jeg sa det, fortalte dere sist, men Gud har lært meg dette her med tiende og hellige gaver. Og det er i hvert fall sikkert at etter at jeg lærte det, så har jeg aldri hatt så god råd. Det er veldig bra. Så men selvfølgelig så skal man gi et glad hjerte, og man skal gi at, fordi at en har lyst til å gi, ikke fordi at en synes at en må. Så, men det er viktig å gi til Guds sak, og da er det noen damer rundt her, er det ikke det, som kommer rundt med kollekten, og så skal Inga-Lisa synge for oss «Det finnes en kjella». Vær så god, Inga-Lisa.
Takk hjertelig, Inga-Lisa. Halleluja. Takk hjertelig. Nå skal vi først takke alle dere som har gitt. Veldig bra. Herren skal velsigne dere rikelig tilbake. Nå var det sånn som jeg nevnte for dere i sted, at når vi dro til Israel, så fikk vi bo hos en dame som bor på Oljeberget, og som har en stiftelse der, og hun heter Sigrid. Så hun skal få lov til å presentere stiftelsen sin for det. Bare en ting jeg må si først, og det er at Bibelgruppa vår er i gang med å skrive en del artikler om turen vår fra dag 1. Og det kommer i Maranata-blad. Så Maranata-blad kan dere få abonnement på nå der nede for 100 kroner resten av året, eller så koster det 250. Og hvis dere har lyst til å lese om hva vi opplevde der og resten av Maranata-blad, så gå ned og tegn deg som abonnent. Amen. Sigrid Eilefsen, kom fram, Sigrid. Ja, dette er vår søster i Herren, Sigrid. Ja, amen. Fantastisk å få lov å være sammen med henne på Oljeberget. Det vi opplevde der var helt utrolig. Jeg må bare fortelle han om grønnsaksbutikken. Sigrid, jeg kom inn i en sånn hulelignende grønnsaksbutikk. Og inni der så satt en mann, og han så redusert ut. Men han ble jo så glad når du kom da. Og så sier hun Sigrid, ja, han hadde vondt i øret. Skal vi be for oss, sier hun, vet du. Ja, sånn. Og vi kastet oss på, vi Sigrid og jeg ut og ba for henne. Og det var fantastisk, altså. Det var en araber. Muslim. Så, ja, muslim. Muslim. Så de er jo kjempeåpne. Men nå skal jeg overlate resten til deg. Vær så god. Ja, takk for det. Takk for muligheten til å snakke her til dere. Ja, jeg må si navnet mitt en gang til, for jeg synes jo fikk det helt til. Sigrid Eilefsen heter jeg, og jeg er fra Kviteseid. Og det er ikke første venn jeg er her på Maranata-stevnet. Ja, da fenger skjermen ned at litt grann om bakgrunnen min. Før jeg reiste til Israel, så arbeidde jeg i 13 år i Russland og tidligere i Sovjetunionen med å hjelpe jøder til Israel. Det er min bakgrunn, og jeg vil si ballasten som jeg hadde når jeg, Gud kallet meg ned til Israel til å arbeide med araberne. Så allerede mens jeg holdt på å jobbe med jødene, så kjente jeg det i hjertet mitt at når jeg er ferdig med dette oppdraget, så vil jeg til araberne og muslimene. Ja, så flyttet jeg da til Jerusalem i januar 2008. Vi må slå av litt ljus her. Så jeg flyttet ned og slo meg ned på Oljeberget. Det burde stort sett arabiske muslimer. Jeg begynner å studere på Hebrew University, for da må jeg ha litt å gjøre også, mens jeg venter på at Gud skal sette i gang med noe. Så etter hvert så ble jeg litt engasjert i nabolaget. Jeg kom til et nabolag der det tyske Maria-søstrene hadde bodd og arbeidet helt fra 1965. Og da tenkte jeg, jaha, det blir bedt her så mange år, da må dere komme en høst på denne plassen. Og så fortalte naboen meg at ja, når vi var små, da var vi inne i huset til Maria-søstrene, og da laget de julefest for kone og unger. Så tenkte jeg, jaha, gjorde de det, tenkte jeg. Og dette var mange år siden nå, og så tenkte jeg, ja, men da kanskje jeg kan gjøre det. Ja, som sagt, foreningen heter Salam Aleikum. Det er arabisk, og det betyr Shalom Aleichem, vel fred være med dere. Det er de ordene som Jesus sa mange ganger når han kom til de redde disiplene. Fri være med dere. Ja, dette er altså posisjonen min. Dette er utsikten fra huset mitt. Dette var i fjor når vi bygde. Dette huset er ferdig nå. For å rygge tilbake litt da, når jeg kom der første året, så tenkte jeg, ja, men da kanskje jeg kan gjøre en julefest når Maria-søstrene gjorde det. Så jeg sa til vertinna mi, ja, jeg hørte at Maria-søstrene gjorde julefest for ungene, og jeg har lyst til å gjøre det samme. Ja, så fint, sa hun. Jeg var der når jeg var lite jente. Så jeg tenkte at, ja, vi må vel høre med den eldste, med muktaren, for å være sikker på at det ikke er motstand imot det. Så jeg snakket med han. Ja, det var bare fint, sa han. Så da hadde første julefesten inne i leiligheten min. Og dette er andre året, da fikk vi åpne huset der som nå tyske kristne driver som et bønnehus.
Og da hadde vi faktisk 100 unger inn i den støgo. Og du vet at når det jul, da kan vi snakke om Jesus. Og det utrolig at det full åpenhet å snakke om Jesus og evangeliet for muslimene når det jul. Det nesten verre her i Norge, faktisk. Her skulle det helst bare være julenissen som skulle være i sentrum. Men der, ja, det jul, så visst kan vi snakke om Jesus. Da kan vi kikke litt på ungene. Ja, hvis du, ungene søk åpne deg, så de fikk høre om frelseren som var født i Betlehem, og det betyr å bli frelst. Hørte det betyr en frelser, det visste de ikke. Ja, men så tenkte jeg, ja, det jo påskau. Tenkte jeg, kanskje vi kan gjøre en feste påskau. Ja, og påska kjenner de til, da det prosesjon på Oljeberget, da gjeng alle de kristne med palmegrener. Så tenkte jeg, ja, men da gjør vi en barnefeste påskau. Og det jo litt vanskeligere det da, hvordan skulle vi få gi dem det budskapet om Jesus som døde på korset, det som muslimene fornekter. De fornekter jo at Jesus døde, fornekter at han var Guds son. Så det var litt mer kamp med det, og jeg tenkte jeg kanskje ikke vært det henger opp korset. Vertinna mi hun sa, vi kan jo være ute på verandaen. Og jeg var litt redd, må jeg si, som vi være på verandaen, det ikke bare å gjøre med henne. Nei, tenkte jeg, skulle hun føle at vi skulle være ute på verandaen, så skulle vi være på verandaen. Så jeg hadde køpt et påskeflanellograf, og tenkte at jeg kanskje ikke henger opp korset akkurat. Så feig var jeg. Men ser du ut til ungene, helt opp her, ungene laget kors av palmegrener, for de skjønner det at det korset hørte til. Ingen påske uten kors. Ja. Så det var, da hadde vi påskefest, og dette gjorde vi det året, året etterpå, og da, neste år var jeg litt mer modig, og da fikk de høre hele evangeliet, og også voksne som kom for å høre på. Og de fikk høre at Jesus døde, han stod opp på tre dagen. Ja, da kan vi gange via her. Ja, her ser vi også. Så fikk jeg tak i den der jenta der, som heter Annie, hun kristen, arabisk jente. For etter kommunikasjonen var jo ikke så den aller beste. Første julefesten, da var det faktisk den arabiske vertinna mi som held teksten. Hun skulle tolke, men det skjønner hun ikke, så hun tok like teksten selv og la oss ut av testamentet og alt som jeg hadde vist henne. Ja, men neste år da, så fikk jeg hjelp av Annie som en fantastisk barnearbeider. Ja. Og så startet vi opp med etter skoleaktiviteter for disse ungene. Disse ungene, de syg etter kjærlighet. Så når de får oppmerksomhet og kjærlighet, så det ikke vanskelig å bli vennene deres. Jeg hadde faktisk ikke planlagt at jeg skulle starte barnearbeid når jeg flyttet til Israel. Det bare ble slik at ungene ble mine beste venner. Det var der jeg fikk kontakt med på gata, og det var ikke lenge før de kom springende og klemte meg. Jeg måtte nesten rive meg løs for å komme ifra dem. Og så skjønner jeg at disse ungene, de kjenner kjærligheten, og det den som de syg til seg. Annie, de ble jo veldig glad i Annie, og de til og med ordnet det så at de kunne få sjelesorg med Annie. De ordnet så at det var kø utenfor kjøkkenet, og så skulle en og en inn og snakke med Annie og åpne hjertet sitt. Og de sa disse jentungene at ja, nå føler jeg meg bedre når jeg fikk fortelle noen hvordan jeg hadde det. Ja. Og så jeg jo det at det var store helseproblemer blant folket, og særlig tannproblem var ungene hadde forferdelige tenner, så tenkte jeg, tenk å ha fått en norsk, god, gammeldags helsesøster ned, som kunne lære ungene å pusse tennene. Og tror du ikke at jammen en dag så kom Elisabeth Virhei, som da pensjonert helsesøster, og hadde lyst til å gjøre noe frivillig arbeid i Israel. Så her hun i gang på jenteskolen og lærer førsteklassingene å pusse tennene. Ja. Og her ferdig tannbøster. Ja. Og her vi på skolegården, Elisabeth og meg. Og da kan du lure, ja, men tenner det så viktig da? Og du vet at det der handler mye mer, det handler om mer enn tenner. Og et par års tid så tok jeg unger til tannlegen, nesten hver vike så hadde jeg med meg en fløk, og vet at de syntes det var så moro å reise med meg til tannlegen. De var stolte i det, og jeg tror at det var denne, å få den oppmerksomheten. Og for at foreldre bryr seg ikke, samme som tennene ser ut. Og da blir det store problem, selvfølgelig, når de vekst til.
Ja, og så hørte jeg da om en mann som var klovn og holdt på med dukketeater. En som heter Tony, kunstnernavnet hans Mr. OK, heter han når han klovn. Og som når unga på en fantastisk måte. Og han kommer med et budskap om kjærlighet, at Gud kjærlighet, at Gud elsker de, at de kan komme til Gud, og det å elske og akseptere andre mennesker. Så det Tonys budskap, og han, ja, nesten, og han kommer inn på det på muslimske skoler, stort sett så det for muslimer han opptrer, og det ventelister på skolene inn på Vestbredden at Tony skal komme, og han kommer som en kristen, kommer i menighetens navn, og Salam Aleikum fanger være med da, og sponsa, finansiera at han kan nå upp til ja, flere tiotusentals unger hvert år. Ja, når det då det kristne högtidene, då kan han gå ut med evangeliet. Då i kristne institutioner og skoler, då är det fritt fram selvfølgelig å forkynne evangeliet. Her är det påskefest. Her är det en jente som kommer til Jesus med syndebyrden sin. Ja, og då ser vi ut i fløkken her. Ungene tar imot. Og vi ser at det muslimer. Alltid flere muslimer som kommer på disse kristne festene og får høre evangeliet. Ja, her Tony på et sykehus, et muslimsk sykehus, en barneavdeling for kreftsyke unger. Han ble invitert dit, og så spurte han, kan jeg få lov å be for ungene der? Ja, sa de, det kan du. Og det gjorde han. Vi skal se på neste bilde. Han la hendene og ba for hver eneste unge. Og så ba han for en liten unge som satt i fanget på morsi, som vi ser på bildet her. Og etterpå så tok mor i kontakt med kjeringen til Tony og sa det at vet du, når Tony ba for ungen min, da kjente jeg noe rart i kroppen min, sa hun, som alle hadde opplevd. Hun kjente Guds kraft. Ungen var for liten til å si noe, men da vet vi at Jesus rørte ved den ungen. Og så sa hun, og så lærte jeg noe nytt i dag, sa hun, og det at Gud kjærlighet. Vet du, at muslimer vet ikke det, men de blir veldig glade for å høre det. At Gud kjærlighet. De liker det veldig godt. Og jeg tror at mer og mer vil vi se det at muslimer får nok av den hatreligionen som de tilhører, og de blir tiltrekket til Jesus. Det har vi stadig vitnesbyrd om i Syria. Jesus åpenbarer seg i drøm for mange i Egypt, og det som det verst, der går Jesus fram. Amen. Ja, her ser du, her Tony i en flyktningleir på Vestbredden. Palestinske flyktninger, og det jo, vet vi jo at det jo bare idiotisk å kalle disse flyktninger fra 48. Men FN har bestemt det, at de skal være flyktninger for alltid. Nå det jo virkelige flyktninger fra Syria som også har besøkt inn i Jordan. Men det her da palestinske såkalte flyktninger. Men Tony får komme inn da med budskapet om at Gud kjærlighet. Og en annen flyktningleir der han var, så kunne de velge tema. Og da hadde han et tema som var kjærlighet og tilgivelse. Og dette var en da flyktningleir. Og for unger som var unger av shahidar, altså martyrer, der fedrene helst og anten hadde blivit drept, for at de kanskje hadde vært terrorister, eller de satt i fengsel. Og det skulle gjøres en tilstilling for disse ungene. Og så spurte Tony hvilket emne de ville ha, og en av mulighetene var altså kjærlighet og tilgivelse, og vet du hva? Det var det de valgte. Kjærlighet og tilgivelse. Og det ikke det de hører om til vanlig, disse ungene. Så du vet at det gjeng an å påvirke unger på en fantastisk måte når de små. Ja, neste. Hæ? Nei. Og har du kjørt forbi, da må du rygge litt tilbake da. Ja, jeg vifta. Var det ikke noe etter det? Ja, det er det. Ok, du må bare vente. Gjeng litt sent bare. Ja. Oi, det var veldig. Ja da. Nå, jaha. Ja da, det her dette er sommerleir. Tony han driver på nå har sommerleir her for unger. Mest for kristne,
Men då hade jag muslimer som kom. I fjor så var det hade de en sommarläger I menigheten, men då var det en muslimsk gutt som hade kommit med på lägen. Och så han lärde sig om Jesus, vet du, kvar dag. Och I löpa den vika alene varte så hade han en dröm. Jesus kom till en I drömmen och så sa Jesus: "Må du gange till mor och far din och fortälje dig att jag älskar dig." Och det gjorde guttungen. Han gick till föräldrarna sin och sa att Jesus sa till mig en dröm att han älskar dig. Och mor och far blev med till menigheten och för att höra mer om Jesus. Och nå gäng den muslimske gutten samma med mor si kvar vike på bönemöte för ungar I menigheten I Betlehem. Ja. Näst det ja. Jesus är superhero. Superhelten Jesus, det var tema för sommarlägen här. Ja, här unga får lära och be. Här får de förbön och få en beröring av Jesus. Ja. Detta är I huset mitt. Det var det med såg byggestenarna I begynnelsen, ett stort aktivitetsrum det med samlar ungan så omtrent en gång kvar vecka. Detta var öppningsfesten och hade med 90 ungar in I det rummet. Ja, då är det lite mer. Då vill jag bara fortälja till slut lite om den guttungen som sitter uppe där på Öxli till en frivillig som från Estland. Men guttungen heter Adam och en dag så mötte jag en på gatan. Jag hade inte lagt märke till en för och så sa han: "Hej, du är Sigrid son." "Ja, sa jag, det är kvinna du då." "Ja, jag är Adam son." Ja, och så träffade jag en natt och då kom en springande bort med sig och klämt mig. "Och jag är så glad I dig son." "Ja, varför är du det då?" sa jag. "Ja, för du ger så mycket för ungan." Och så började han att komma hem till mig. Och så sa han: "Ja, och jag är så glad I dig." Detta sa han kvarvände. Men så sa han: "Men jag likar inte det kristne," sa han. Och så sa han: "Men vet du, jag är kristen," sa jag. Och då blev det konflikt uppe I huvudet på vesle Adam. Och sa han: "Kan inte du bli muslim då?" sa han. Då hade det ordnat sig, löst sig konflikten för han. "Det är bara att vara muslim," sa han. Så sa jag: "Vet du, det är bara att vara kristen för mig," sa jag. Ja, och så blev det inte mer I snack om det. Men så kom Adam då på, ja, nu må jag sluta, Solfri pekar på klockan, på guttegruppa. Och då var det lärinda Mary som sa till dig att nu ska du kunna tegna det du kan ha I hjärtat, det du kan tänka på, det du kan uppteckna. Skriv det eller tegna det. Och de tegnade och skrev olika ting, men Adam han tegnade ett kors. Och så spurte hun Adam: "Det du tegnet her et kors?" "Ja," sa han. Og så spurte hun: "Ja, det noe bra eller noe dårlig for deg?" "Ja, det noe bra," sa han. Da hadde alt de tankebygningene, festningsverket fallet I Adams sinn. Det skal ikke så mye til, for ungerne verre med kon gamle. Så sånn kan vi få lov å påvirke disse ungerne. Og påvirke dem med Guds kjærlighet, og på den måten være med å hjelpe og velsigne Israel. Amen. Ja, ja det helt fantastisk. Men det var veldig fantastisk å sitte der nede også, for jeg hørte det at dette rørte med mange morskjerter. Ja, amen. Hvis du kjenner at dette har lyst til å være med på eller vite mer om, så ta kontakt med Sigrid. Og venninne hennes her, og snakk med dem, og få nyhetsbrev, og sende nyhetsbrev og mailadresser og allting der nede. Gjør det, dere. Amen. Men det var Sigrid sa, det var ganske fantastisk, for når vi gikk på Oljeberget på gatene der, og sånn, så kom ungene og ropte dem, Sigrid kastet seg rundt beina hennes, og greier, vet du. Og så var det, Sigrid og jeg var ute og ordnet med oss, og da møtte vi, først var to stykker som inviterte oss hjem på te, og de ga seg ikke før vi ble med hjem til dem. Og det var helt fantastisk at Sigrid hadde veldig respekt der hvor hun bor. Så Gud velsigne deg og arbeidet ditt, Sigrid. Ja, amen. Ja, Frede, da skal vi gå videre, vet du. Og da skal vi synge før vi slipper Eva på. Ja, da skal vi synge, Frede. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem.
kan ikke vi bare stå og så synger vi, reiser opp alle sammen, så synger vi det verset på hebraisk, Evenu Shalom Alechem, og så tenker vi, og så ber vi hjertet vårt for de som i krig nå, i Midtøsten. Evenu Shalom. For en kjempeflott åpning, så fint at vi kunne synge og be for situasjonen i Israel og rundt Israel. For det som dere alle sammen sikkert klar over, så det alvorlig der nede nå. Jeg har lyst til å starte med å be litt grann til. Så Herre, jeg takker deg av hele mitt hjerte for at vi kan få lov til å være samlet her i ettermiddag. Takk, Herre, for hver eneste kvinne og mann, for hver liten og hver stor som samlet her, og som velger å være her og høre på ordet forkynt, velger heller det enn å være sikkert så mange andre steder og så mye annet de kunne gjort, Herre, men så velger de å være her og høre ditt ord i ettermiddag. Herre, jeg ber at la ingen gå tomhent ut herfra, for vi vet, Gud, at der hvor du er, Herre, der blir behov møtt i hjertene. Takk at du en Gud som ser behov. Takk at du her i dag for å herliggjøre ditt eget navn. Og når ditt navn herliggjøres, så blir vi glade, Herre. For det vi trenger å se, det Jesus. Vi trenger å se deg, Herre. Og vi trenger å se deg i ditt ord. Og jeg ber at vi skal se deg i ordet, Herre. Jeg ber at vi skal se, Herre, sannheten i det profetiske ord. Jeg takker deg for det at du mektig, og du den som gjør alt, og du skal ha all ære i Jesu navn. Amen. Gud velsigne dere alle sammen. Det så flott å stå her og se dere. Jeg tenkte at det kommer sikkert ikke så mange i dag, på en så varm en dag. Hvem som har lyst til å sitte inne i et telt? Nå ikke dette et telt, men det et hus. Men, fantastisk. Veldig, veldig bra. Og jeg har gledet meg, og jeg gleder meg nesten alltid til å tale ordet. Det jo selvfølgelig det aller beste jeg kan gjøre, det å tale ordet eller lese ordet. Og jeg håper du har det sånn også, at du elsker Guds ord. Det ikke sikkert at du forkynner Guds ord, men at du elsker ordet, og at du er med å undervise andre og lære andre. Åh, dette ordet, det bare så utrolig fantastisk. Og på vei ned her sammen med mannen min, som sitter litt langt bak i dag, fordi at vi har med oss hunden vår også, og hun må være under et visst oppsyn, for vi kan ikke etterlate henne i bilen, for det det alt for varmt til. Så han måtte sette seg på bakerste benk i dag, for han må ut og titte litt til Bonita, sånn under gangen her. Men på vei nedover nå i ettermiddag, så snakket jeg med en som eller faktisk to som i Israel.
Og hun ene, hun fortalte, og hun var egentlig litt oppmuntret, for hun sa, Eva, det er så fantastisk det som har skjedd. Men nå, i dag, så har 30 kvinner, kristne, arabere og jøder, vært samlet like ved Betlehem i bønn i hele dag. Og du vet at dette er litt sånn stort, for det er ikke noe som skjer stadig vekk. Men når arabere og jøder setter seg sammen i bønn og ber for situasjonen, det er fantastisk. Og så synes jeg det var så flott å høre Sigrid fra arbeidet. Jeg har også vært så heldig at jeg har fått være der på Oljeberg og besøke. Har ikke fått sett egentlig. Liksom, når du får bildene og ser alle disse ungene og tenker på disse barna som nå i disse dager i Gaza dere, vettskremte løper fra dør til dør, livredde, vet ikke hvor de skal gjøre av seg, og mennesker blir drept. Og så vet du samtidig at den israelske her gjør hva de kan for å unngå sivile tap. Selv om våre medier ikke er noe flink til å fortelle det, så vet vi alle sammen at de gjør hva de kan for å unngå at sivile skal bli drept. Og de har ikke noe valg. De blir nødt til å forsvare sine egne innbyggere. Tenk om Norge skulle latt være, hvis vi var i samme situasjon. Hvem ville forvente at 100 raketter hadde haglet inn i Norge fra Sverige, og at vi satt her og gjorde ingenting? Og det er det som gjør meg så opprørt, det er det at vi forventer en adferd av jødene som man ikke forventer av noe annet folkeslag i hele verden. Det er det som er så opprørende. Det er forferdelig. Med både de som lider og er vettskremte på begge sider. Det er helt forferdelig, men det mest forferdelige er dog hatet mot dette folket. For det blusser opp igjen hvert eneste århundre, og spesielt dere er det jo nettopp etter Kristi fødsel at de har fått gjennomgå. Etter at menigheten ble en realitet på jord. Det er nettopp i vår, kan du si, historiske tid efter Kristus, at jødene virkelig har fått gjennomgå. Det finnes et ord i 2. Peters brev, i det første kapittelet, og det har nesten blitt en kjepphest for meg, fordi det er så godt å begynne akkurat der, og det står i det 19. verset. Dess fastere har vi det profetiske ord, som dere gjør vel i å akte på, som på et lys som skinner på et mørkt sted, inntil dagen lyser frem, og morgenstjernen, det er et underfullt vers, går opp i deres hjerter. Halleluja! Her er det mye åpenbaring, bare i noen få setninger. Det vi bør merke oss her først og fremst, synes jeg da, det er hva profetordet er. Og det sier Peter, det er et lys som skinner. Ikke på et lyssted, men ordet skinner på et mørkt sted. Og hvor er det mørke stedet? Det er verden. I bibelsk forstand, så er verden et mørkt sted. Jesus han sa det sånn at verden ligger i det onde. Så verden har ligget i det onde, ligger i det onde, og kommer til å fortsette å ligge i det onde inntil han kommer. Men så står det da at profetordet er et lys for at vi ikke skal være i mørket, men for at vi skal ha lys. Altså, slik at vi ikke skal være i forvirring i vår tid. At nei, dette her som skjer nede i Midtøsten, nei, det er så komplisert, det orker jeg ikke å sette meg inn i en gang. Jeg konsentrerer meg om evangeliet om Jesus. Israel, det overlater jeg til andre. Vet du hva? Det er det farlig å si. Fordi profetordet lyser i vår tid nå. Om vår tid. For at du ikke skal være i mørket. For at du ikke skal være likegyldig. For at du ikke skal si at det får andre ta seg av. Men for at du skal ha lys
i din egen tid. Profetord er nemlig først og fremst gitt deg for din egen tid. Profetord er ikke først og fremst gitt deg for at du skal spekulere om det som skal skje, kanskje lang tid fram. Ordet er mektig, og profetordet har talt så lenge som det er viktig for oss å ha lys. Så lenge har profetordet talt. Men profetordet er viktig for deg i din tid. For at du skal ha lys her og nå. Og for meg har det blitt sånn at jeg får nesten ikke understreket dette nok. Fordi vi kan bli sittende og kose oss med profetordet og tusenårsrik og det som kommer derefter. Og så går vi glipp av at profetordet skal lyse for meg nå. Slik at jeg er våken i denne tid. At jeg er våken og hører hva Herren sier. Hør hva Ånden sier til menigheten. Han har nemlig noe på hjertet for vår tid. Som han vil at du skal se, og som han vil at du skal forstå, og at du ikke må gå glipp av. Jesus sa, og du kan lese det i Johannes evangelium, 14. kapittel, og hvis jeg ikke tar helt feil, så står det i det 29. verset, og han sa, nå sier jeg dere det før det skjer. For at dere skal tro når det skjer. Så profetene har talt om vår tid, for at vi skal både ha lys, og det å ha lys der å ha tro. For at du skal tro i denne tid. Og hva da om vi ikke tror? Om vi ikke bryr oss? Om vi sier at nei, vet du hva, dette med profetordet, det tror jeg ikke at vi skal være så veldig opptatt av. For du finner kristne i dag som sier det. Du skal ikke være så veldig opptatt av det. Du fyller til og med, hva skal jeg si, iblant våre egne forsamlinger, som sier at det er ikke så veldig viktig med profetordet. Du vet at de overdrev betydningen av profetord i tidligere tider, og så skapte de masse forventninger som ikke ble innfridd, og så skapte de masse skrekk og engstelser og litt av hvert. Nei, nå skal vi være opptatt av evangeliet, nå skal vi være opptatt av Jesus. Men du skjønner det at profetord er i høyeste grad evangeliet. Det er ikke noe som er på siden av evangeliet. Det er selve evangeliet. Fordi at Johannes' åpenbaring i det 19. kapittel, så står det nemlig skrevet at Jesu vitnesbyrd, hør nå, Jesu vitnesbyrd er profetordets ånd. Halleluja! Så hvis du tar ånden ut av profetordet, hva da? Da har du ingenting igjen. Hvis du tar ånden ut av profetordet, da kan du glemme profetordet. Det er helt uinteressant. Da er det bare ord uten noe mening. Men altså, selve ånden i profetordet er Jesus Kristus. Så det er evangeliet. La deg ikke lure, la deg ikke narre. Hvis du er her i dag og er litt sånn der at det blir for mye Israel, og det blir for mye profetord, og det der er litt på siden av det, fordi andre tar seg og har fått noe av det der. Det er ikke slik Gud vil at du skal tenke. Gud vil at du skal se at dette er evangeliet. I høyeste grad. Og Jesus han sa det på forhånd gjennom sine profeter. For at du skulle tro i den tiden vi lever i nå. Ser du litt av alvoret? Jeg kjenner det hjertet i dag. Jeg kjenner et alvor i det å være likgyldig til profetordet. Fordi det er selve ånden. Det er selve vitnesbyrdet som Jesus kom for å gi. Det er profetordet. Nå skal vi gå til første Mosebok. Og jeg må si det sånn, jeg er fortsatt i første Mosebok. For jeg har vært der. Og Erlend han spør meg, er du fortsatt i første Mosebok? Sier han, ja, jeg er det, sier jeg. Men sånn er jo Gud, er han ikke det? Han vaker. Han vaker med oss, liksom, i ordet. Ja, det er veldig herlig. Og det er det tredje kapitlet. Og det er det 15. verset. Og det jeg vil gjøre her i dag, er at jeg vil ta deg med til det første profetiske ordet i Bibelen.
Og det første profeter som ble talt, det ble talt underfullt nok. Det ble talt til Satan. Dere, en veldig god melding fra meg. Skru av mobiltelefonene. Hvis ikke du har gjort det, så gjør det nå. For at det, jeg tror ikke det klarer for meg så veldig ukonsentrert, men det kan være litt plagsomt for de som sitter ved siden av deg og foran deg og bak deg og sånn. Så nå bare skru den av hvis du ikke vet hvordan du demper lyden på den. Jeg møtte en dame en gang satt ved siden av meg, vet du. Og den der runget i høyt og til og med. Jeg vet ikke hvordan man skrur den av. Nei, det var ikke det hun sa. Jeg vet ikke hvordan jeg får den i lyden. Det er mange som har det sånn. Det er ikke alltid de har undersøkt så godt. Men da skru av hele telefonen. Ja, første Mosebok, tredje kapittel, og da skal jeg bare lese det 15. verset her. Og jeg vil sette fiendskap mellom deg og kvinnen, og mellom din ett og hennes ett. Han skal knuse ditt hode, men du skal knuse hans hæl. Det er et vidunderlig og forunderlig vers. Her kommer både dommen og du kan si et profetord over den onde. Det du har gjort, det har du gjort. Men konsekvensen av denne handlingen, det blir, og Gud taler det slik, at jeg skal sette fiendskap mellom deg og kvinnen, sier han. Og så sier han, mellom hennes ett og din ett. Og du vet, det kan være noen av oss kvinner som går rundt og tror at vi på en spesiell måte er litt ekstra forfulgt av den onde. Fordi vi er kvinner. For det står jo her at Gud satte fiendskap mellom kvinnen og Satan. Ja, det kan det vel kanskje være noe i. Men jeg tror ikke det er det Bibelen først og fremst vil åpenbare for oss her. Men før jeg sier noe mer, så er det jo interessant at denne kvinnen, som allikevel får lov til å stå som et forbilde på mye mer enn seg selv. Hun som enda ikke er Eva, takk og pris. Og heter fortsatt bare kvinnen. Hun som den onde klarte å lure, og hun som ble den utløsende årsak, la døden bli en realitet. Hun ble den utløsende årsak. Satan var årsaken, han sto bak. Men hun utløste det ved sitt fall, at døden ble en realitet. Fallet ble en realitet. Denne samme kvinnen får navnet Eva av sin mann Adam. Og imot det som Satan hadde klart å forårsake, taler Adam liv inn til kvinnen og gir henne navnet liv, levende. Amen. Det synes jeg er vidunderlig. Og jeg er veldig glad i navnet mitt. Halleluja. Men nå skal vi se litt mer. For det er mer her enn at vi har Eva her, kvinnen. Den levende, hun som er mor, står det, til alt levende. Og vi har mer enn kvinnen som sådan. Det er noe mer her. For det nevnes en ett. Og det står at jeg vil sette fiendskap mellom din ett og hennes ett. Og du vet at da begynner vi å skjønne hva det er Gud driver og rasler med, for å si det sånn. For han har planer. For det er ikke menneskeetten som sådan som er i fiendskap med Satan. Og det hadde vært vidunderlig hvis det var sant. Men det er dessverre ikke sannheten. Men Gud utvalgte seg en slekt. Og så er det at det kommer et forunderlig han, plutselig. Har du sett det? 15. verset så står det. Jeg setter fiendskap mellom deg og kvinnen, mellom din ett og hennes ett. Han
skal knuse ditt hode. Altså i den første bibelske profeti, så kommer Jesus. Halleluja! Først så står det om ætten. Men hva var det som var interessant med ætten da? Jo, at den kommer i fiendskap med Satan på grunn av han som skal knuse ditt hode. Halleluja! Altså den første profeti i Bibelen handler om Satan, om jødene og om Israel. Amen! Så la oss da se hvordan Gud fra og med for oss i 1. Mosebok 12. kapittel, så begynner Herren å utvelge ætten. Han setter til side Abraham, for nå begynner han. Nå begynner han sitt frelsesverk igjennom ætten. Husk at Jesus sier til kvinnen ved Samarias brønn, frelsen kommer fra jødene. Han taler om ætten. Og det siste ordene Jesus sier i det 22. kapittel i Johannes åpenbaring, det er, jeg er Davids rotskudd og ett. Halleluja! Det er denne ætten som det er viktig at vi forstår. Det handler ikke om at jødene er noe bedre enn andre folk. For det har vi skriften på. I 5. Mosebok 7. kapittel, det 7. verset, så står det skrevet, ikke fordi dere var noe større enn andre folk, utvalgte jeg dere, men fordi dere var de minste av alle folk, utvalgte jeg dere, og fordi jeg elsket dere. Og det er så flott, fordi det er sånn Gud er. Det er sånn han har vært fra 1. Mosebok 1. kapittel, like inn i Johannes åpenbaring, så har han elsket det som er lite, det som er sårbart, det som ingenting er, og som ingen klarer å si bedre enn Paulus i 1. Korinterbrev, 1. kapittel. Har Gud tatt det som ingenting er? Det lille og det sårbare, det er det som Gud utvalgte seg, det er det han utvelger, og det er det han kommer til å utvelge. Derfor utvelgte jeg dere, fordi dere var de minste av alle folk. Så det handler ikke om at jødene var noe bedre enn andre folk. Nei, tvert imot så tenker jeg at han valgte kanskje noe av det skrøpeligste for at han skulle få alle ære. For at bare hans navn skulle herliggjøres. For at bare hans navn skulle alene være stort. Men det handlet om når han utvalgte jødene, det var at han tok dette folket, og så sier han til Abraham, og i ditt navn, eller i din slekt, la oss lese det, akkurat slik det står, noen ganger så tror jeg at jeg kan det utenatt, men så kommer det ikke akkurat som det skal, og så vil jeg bare lese det. Og jeg vil velsigne dem som velsigner deg, og den som forbanner deg vil jeg forbanne, og i deg skal alle jordens slekter velsignes. Halleluja! Så nå er Gud i gang med å oppfylle det han talte over Satan. Jeg skal ta din slekt, Abraham. Jeg skal ta din ett, Abraham. Og jeg skal gjøre slik at din ett blir til velsignelse for alle folk og alle nasjoner. La oss derfor bare for å få med oss alt sammen, så går vi nå med en gang til det 17. kapittelet i 1. Mosebok, og så bare blar vi oss igjennom til etten er en realitet. Til folket er en realitet. Så står det i det 17. kapittel, skal vi se, det har så masse lapper her, så det går litt rundt, men her kommer det. Jeg vil opprette en pakt, 7. verset, mellom meg og deg og din ett efter deg, fra slekt til slekt, en evig pakt. Så vil jeg være din Gud, og Gud for din ett, hører du, efter deg. Og jeg vil gi deg og din ett efter deg, det land hvor du bor som fremmed, hele Kanaans land, til en evig eiendom, og jeg vil være deres Gud. Så må du lese videre selv, for her fortsetter Gud å tale til Abraham nedover hele veien, og så hopper vi til det 19. verset. Da sa Gud, sannelig, Sara din hustru skal føde deg en sønn,
og du skal kalle ham Isak. Og jeg vil opprette min pakt med ham, en evig pakt for hans ett efter ham. Det er viktig. Og Ismail, og som han har jeg hørt din bønn, se, jeg vil velsigne ham. Halleluja, jeg tenker at Sigrid koser seg med disse ordene. Og hun vet det er sant, jeg vil velsigne ham. Og gjøre ham fruktbar, og gi ham et så tallrik ett. 12 høvdinger skal han bli far til, og jeg vil gjøre ham til et stort folk. Men min pakt vil jeg opprette med Isak, som Sara skal føde deg på denne tid neste år. Halleluja. Amen. Her har vi, det står skrevet, og det står atter skrevet. Er det ikke deilig, dere? Vi kan bare gå til ordet, og så kan vi være med, og så kan vi være med og lære og undervise andre. Det er viktig i denne tid. Men du vet, Ismail blir en realitet, Isak blir en realitet, og så er det sånn at Sara blir sint, fordi hun ser at Ismail roser seg imot Isak. Og så kommer disse harde ordene. Høres det ut selvfølgelig for Abraham, men Sara er ledet av Gud. Og det kan du lese i det 21. kapittel, så står det fra det 10. verset, at hun sier til Abraham, «Driv ut denne trellkvinnen og hennes sønn, for denne trellkvinnens sønn skal ikke arve med min sønn Isak.» Hørte du? Så det ikke skal være noe tvil hva som står skrevet. Isak er arven. Amen. Det betyr ikke at ikke Gud elsker, velsigner og lider i dag for araberne og for dette folket, for de ligger på hans hjerte. Men hans arv, sier han, er Isak. Dette gjorde Abraham meget ondt for hans sønns skyld. Men Gud sa til Abraham, la det ikke gjøre deg ondt for gutten og for trellkvinnens skyld. Lyd Sara i alt, hører dere mannfolk. Gud kan finne på å si noe sånt til deg også. Lyd kona di i alt hun sier til deg. Neida. Og noen ganger så tror jeg kanskje norske menn har blitt litt for lydige. Det er ganske mange skjeftige damer rundt omkring. Nå har ikke blitt sinte på meg da, damer, men jeg mente det litt da. Ok, la oss komme ut av den lille bakevja her nå. Men Gud sa til Abraham, la det ikke gjøre deg ondt for gutten og for din trellkvinnes skyld. Lyd Sara i alt det hun sier til deg. I Isak skal nevnes deg hva da? I Isak skal det nevnes deg en ett. Etten som skal knuse Satans hod. Amen. Er det rart at de er hatet? Han er livredd. Det er jo det han er. Han er livredd, denne etten. Med god grunn. Nå hopper vi litt videre, bare til 22. kapittel, for at vi virkelig skal få dette med ett inn, va? Nå har Abraham gått så langt at han var villig til å offre sin. Det Gud faktisk kalte, ta din sønn, den eneste. Tenk at Gud sa det. Han hadde Ismail også. Han sa det. Din sønn, den eneste. Men han sier, fordi du gjorde dette og ikke sparte din eneste sønn, så vil jeg storlig velsigne deg. Og nå kommer det. Og gjøre din ett så tallrik. Halleluja. Som stjernene på himmelen. Og som sanden på havets bredd. Og din ett skal ta sine fienders porter i eie. Amen. Her kommer det igjen. Her kommer det fra 1. Mosebok, 3. kapittel, 15. verset. Og i din ett skal alle jordens folk velsignes, fordi du lød mitt ord. Amen. Oi, for en Gud vi har. I det 26. kapittel i 1. Mosebok så står det, Isak lurer på om han skal rømme til Egypt, sånn som faren hans gjorde, fordi at det begynte å bli litt vanskelig, og det begynte å bli hungersnød og litt av hvert, og han glemte at Gud hadde lovet at han skulle velsigne dem, og det betyr jo da ikke at man skal dø i hungersnød. Så nå er han på vei til Egypt, og løper,
Forståelig nok, jeg skjønner han veldig godt. Men da er det at Gud, for han vil ikke at han skal dra ned og gjøre samme tabben som faren. Så han sier, Isak, bo i det land som jeg sier deg. Bli boende her i landet. Jeg vil være med deg og velsigne deg. For deg og din ett vil jeg gi alle disse land. Og jeg vil holde den ed jeg har svoret Abraham, din far. Og jeg vil gjøre din ett tallrik som stjerner på himmelen. Og jeg vil gi din ett alle disse land. Og i din ett skal alle jordens folk velsignes. Amen, jeg blir så velsignet av dette her, så jeg står på tærne igjen nå oppe her. Får litt problemer å holde meg i ro, men det takler man på Maranata, tror jeg. Jeg er Herren din far, Abrahams Gud og Isaks Gud, det land som du nå ligger i, det vil jeg gi deg og din ett. Hvem er det han snakker til nå? Jakob. Jakob. Og i din ett skal bli som støvet på jorden, og du skal utbrede deg mot vest og mot øst og mot nord og mot syd. Og i deg og i din ett skal alle jordens slekter velsignes. Og se, jeg er med deg og vil bevare deg hvor enn du går. Nå har jeg tenkt til å stoppe, for nå stopper Gud. Inntil videre. Fordi at det nå er folket dannet i og med Jakob. Jakob får 12 sønner, og de 12 sønnene blir Israels 12 stammer. Og nå er ætten dannet så langt. Halleluja. Så langt. Og derfor er det at jødene, når de skal på en måte tale om sin Gud noen ganger, så vil de si det. Og også Bibelen gjør det sånn. Abraham, Isak og Jakobs Gud. Og det er viktig, for det er nemlig etterlingen. For at du skal følge etterlingen. Vi vet at Esau, han gifte seg inn iblant Ismaels døtre. Så på en måte, de danner et eget folk. Mens Abraham, Isak og Jakob blir da dannelsen til det jødiske folk. Halleluja! Og nå skal vi gjøre et kjempehopp. Nå skal vi gå fra første Mosebok til Johannes åpenbaring. Til det 12. kapittelet. Er dere med? Så fint. Johannes åpenbaring 12. kapittel. Og der skal jeg lese noen utvalgte vers sammen med dere. Og det første verset er, og et stort tegn ble sett i himmelen. En kvinne. En kvinne. Kledd med solen. Og med månen under hennes føtter, og på hennes hode en krone av 12 stjerner. Og det skjer noe med denne kvinnen som Johannes får se i åpenbaring. Hun var fruktsommelig, og hun skrek i barns nød og i fødselsvær. Og et annet tegn ble sett i himmelen, og se, en stor, ildrød drage som hadde 7 hoder og 10 horn, og på sine hoder 7 kroner. Og den stjerte ro tredjedelen av himmelens stjerner med seg og kastet dem på jorden. Og dragen sto foran kvinnen som skulle føde for å sluke hennes barn når hun hadde født. Kvinnen, hvem er hun? Du vet at Bibelen er ganske vidunderlig, fordi vi skal ikke sitte og prøve å tolke Bibelen, men vi skal kjenne skriftene. Jesus sa, hvorfor går dere vill? Fordi dere ikke kjenner skriftene, sa han, og heller ikke Guds kraft. Men nå vet jeg at her sitter det en mengde med folk som kjenner skriftene. Og da vet du hvem denne kvinnen er, fordi du har møtt henne før. Fordi du har nemlig lest om patriarken Josef, som hadde en drøm. Og da fikk han nemlig lov til å se. Han fikk se sin egen slekt. Han fikk se sin ett. Han var sønn av Jakob. Og han fikk lov til å se sin familie.
Og så fikk han lov å se seg selv. Halleluja. Der står han som et profetisk bilde for Jesus. Vi kan ikke gå inn på det, for det er en egen preken, og det gjør jeg gjerne en annen gang. Det er en herlig preken. For Josef i Bibelen, han er et forbilde på Jesus Kristus, som måtte gå til hedningene. Men du skjønner det at Josef i drømmen, han fikk nemlig se at månen og solen og 11 stjerner bøyer seg ned for meg. Og så forteller han drømmen til moren sin, og så sier moren, «Nei, men Josef, skulle din far og meg og alle dine brødre bøye seg for deg?» Du vet at Josef var ikke så veldig smart alltid, men han var veldig begeistret. Og han trodde på Gud. Men du, verden, han ble hatet. Så da Bibelen har allerede tolket for oss hvem denne kvinnen er. Og hun er i barnsnød. Og hva er det hun skal føde? Hun skal føde et guttebarn. Hun skal føde han til jorden. Han som skal gjøre hva? Han som skal knuse Satans hode. Så det er jo ikke rart at dragen, ja, men hvem er dragen da? Ja, det står jo ikke noe om hvem dragen er. Hvordan kan jeg vite at det er Satan? Ja, men det står litt lenger ned i samme kapittel. Der står det dragen, den gamle slangen, han som kaller Satan. Så det behøver du ikke lure på. Altså, han står der klar når hun skal føde, for å gjøre hva da? For å sluke barnet i det det ble født. Har du lest om ropet? Har du lest om ropet i Betlehem? Hvert lite guttebarn fra 2 år og under som blir drept. Fordi kong Herodes skulle, ved tanker som var inngitt fra den onde selv, få drept Jesus før han ble født. Der sto han klar for å sluke guttebarnet, slik for Johannes. Se det, vet du, det er helt herlig. Og hun fødte guttebarnet, som skal styre alle hedningene med jernstav. Og hennes barn ble hva da? Ble bortrykket til Gud og til hans trone. Så går vi litt lenger ned, kjære venner. Og så kommer vi ned, og så leser vi hva er det som skjer. Og da dragen så at den var kastet ned på jorden, forfulgte den kvinnen som hadde født gutten. Fra menigheten ble en realitet, så har jødefolket stått under et helt uforståelig og ufattelig hat. Egentlig så skulle du nesten tro at når Jesus nå var født, så måtte han på en måte ha gitt opp, hva? For han greide jo ikke å gjøre noe med i at han ble født. Og han ble bortrykket, og han sitter ved Faderens trone. Han kunne ikke gjøre noe med det. Men dette ufattelige hatet, det satte i gang. Hvorfor det? Det står her i et vers litt lenger ned. Og dragen så at den var kastet ned på jorden. Hva gjorde den da? Jo, da forfulgte den kvinnen som hadde født gutten. Da satte et hat inn mot Israel, som har vart gjennom 2000 år, like opp i vår egen tid. Og det står på denne måten i det 15. verset, og slangen sprutet av sin munn som en elv etter kvinnen, for å rive henne bort med elven. Men jorden kom kvinnen til hjelp, og jorden åpnet sin munn og slukte elven som slangen sprutet ut av sin munn. Nå skal jeg tolke litt, og det gjør jeg nesten aldri. Jeg mener det, fordi at jeg bare bruker skriftene mot hverandre. Men nå skal jeg tolke litt, og du bør ikke være enig med meg. Men den jorden som det står om, som åpner seg for å komme kvinnen til hjelp, det tror jeg er Israel. Det tror jeg er landet som åpnet seg og kom kvinnen til hjelp. For nå var det nok. Med holocaust så kom Gud inn for å hjelpe kvinnen. Det betyr ikke at ikke Israel står foran enda fryktelige trengsler. Men her griper Gud inn. Og så opprettes nasjonen Israel. Legg merke til i det 17. verset. Dragen ble vred på kvinnen. Og hva er det han gjør nå? Nå snur han seg mer enn noen gang mot hvem? Dragen ble vred på kvinnen.
og dro av sted for å føre krig mot de andre av hennes ett. De som holder Guds bud og har Jesu Kristi vitnesbyrd. Her, dere, kommer menigheten inn i Johannes' åpenbaring for første gang. Talt ut. For du skjønner det, at kvinnen som var i barns nød, kvinnen, hvordan kunne kvinnen være menigheten? Menigheten fødte da virkelig ikke Jesus. Det var da vel Jesus som fødte menigheten, var det ikke det? Amen. Så vi behøver ikke å sitte her i dag og lure på hvem var denne kvinnen da? Kvinnen er Israel. Og hvem er de andre av hennes ett? Det er menigheten. Og dere, nå har jeg lyst til å ta deg med på noe, og jeg forlanger ikke at du må være enig med meg. Det eneste jeg ber deg om er å granske skriftene og gå meg etter i sømmene. Jeg er ikke interessert i noen som sitter og nikker med meg. Jeg er interessert i at du nikker med Guds ord. Hør du? Jeg er interessert i at du nikker med Guds ord, ikke at du nikker med meg. Og kan du overbevise meg om noe annet, så overbevis meg på skriftene. Det er viktig. Etter at nasjonen Israel ble en realitet, så har det aldri noensinne i historien blitt så mange kristne som har blitt drept for Jesu Kristi skyld. I løpet av 2000 år så har 70 millioner mennesker gitt sitt liv for Jesus. 70 millioner mennesker. Hvem har talt? Hvem vet? Men dette er de tallene som organisasjoner som holder watch, holder øye med de forfulgte over hele verden. Og de regner 70 millioner veldig cirka siden menigheten ble en realitet. Men hør nå, kjære venner. 67% av de 70 millionene har blitt drept i løpet av de siste drøye 100 årene. En gang til, for dette gikk ikke inn. Det er ikke mine tall. Dette er tallene til de største organisasjonene i verden som holder øye med kristendomsforfølgelsen. 67%. Vi sover her i Vesten. For det står skrevet at dersom ett lem lider hele legemet. For du skjønner at dragen vet han har kort tid igjen. Så han har vendt seg mot de andre av hennes ett. Altså de andre av Israels ett. Og det er menigheten. Og han er rasende. Og han får ikke rammet jødene i dag på samme måte som han fikk før staten Israel var en realitet. Og hvis du greier å sitte her litt og ta med litt mer, så har jeg lyst til å ta med en liten, viktig ting for deg som sitter her nå. Det står om to tilbakekomster for jødene. To fordrivelser og to tilbakekomster. Ja, men Eva, det står vel om flere enn det. Ja, nå snakker jeg om etten. Nå snakker jeg om for etten. Jeg snakker ikke om Israel og de 10 stammene. De kommer tilbake igjen, de også. Men det er ikke der etterlinjen følger. Så når Juda og Benjamin blir fordrevet til Babylon, når Juda-riket fordrives til Babylon, da må du lese Esra, og så må du lese Daniel, og så må du lese Nehemia. Disse bøkene som hører sammen, og Esters bok. Det er samme tidsperiode. Når jødene får vite at de kan komme tilbake igjen til Jerusalem for å bygge byen opp igjen. Halleluja. Det går et bud ut fra den persiske kongen, kong Kyrios. Kong Kyrios, det går et budskap ut at jødene skal tilbake for å bygge Jerusalem opp igjen. Da reiser den første puljen på 42 000 mann cirka ut for å bygge opp igjen byen og tempelet. Og det står at de var vekket opp av ånden. De var vekket opp av det profetiske ord. Og så reiser de. Men jeg skal si deg at det ble kamp. Det ble så kamp, du, at arbeidet måtte bare stanse opp. De kunne ikke fortsette. I 10 år
så bare lå arbeidet der. Og det skjedde ingenting, fordi at de ble nektet, og de ble stanset med vold, og de ble stanset med løgner. Les Esras bok, og les Nehemias bok. Og det er i denne tiden, kjære venner, at Ester kommer på tronen i det persiske riket. Det er i denne tiden, når arbeidet på å bygge Jerusalem opp igjen, når åndskampen står på for fullt, at det går ut et budskap ifra borgen Susan om at alle jøder skal utreddes. Men Eva, det var vel bare det persiske riket de skulle utreddes? Ja, men det persiske riket betød hele den jødiske slekt. For det persiske riket strakte seg fra India i Asia til Etiopia i Afrika. Og alle den tids jøder bodde innenfor dette området. Og Haman, den tids Hitler, da kom budskapet. Når åndskampen sto på for fullt, når Jerusalem skulle bygges opp igjen, da går det ut ord om at jødene skal utryddes. Og det samme skjer på slutten av 1800-tallet. Så går det budskap ut om sionisme. Om at jøder, vi skal tilbake til Jerusalem. Og hvis du har hørt at det var en sekulær bevegelse, så ja, hva sekulære var så. Svært mange av de russiske jødene var dypt religiøse, og de kjente det profetiske ord. Og det var der det våknet sionismen. Og de skulle tilbake til Jerusalem. Ikke mange tiår etterpå. De begynte å reise i 1910 og i 1920. Ikke mange årene etterpå, hva skjer? Jo, Haman kommer på ny på tronen midt i Europa, og hans navn er Hitler. Jødene skal utryddes. Hvorfor det? Jo, fordi Jerusalem skal bygges opp igjen. Israel skal fødes. Messias kommer tilbake. Og nå står kampen som aldri før, fordi han vet at han har kort tid igjen. Ser du det her? Klarer du å følge meg i 30 varmegrader her i ettermiddag? Det er to tilbakekomster. Begge handler om Jesus. Når Daniel i det 9. kapittel, ikke sett deg ned og rot deg bort i åreuker, kjære søster og bror. Det eneste du virkelig behøver å skjønne, er at når Daniel er ferdig med sin bønn og faste, hvem er det som åpenbarer seg foran? Det er engelen Gabriel. Og engelen Gabriel, det er han som kommer med budskap om Messias. Han kommer bare i Daniels bok 9, og så kommer han igjen til Betlehem når Jesus skal fødes. Han er budbæreren om frelseren. Og han åpenbarer seg for Daniel. Og ikke nok han åpenbarer seg for Daniel. Han forteller Daniel hvor mange år det skal gå til Jesus skal fødes. Halleluja. Så jødene visste når Jesus kom. Var det rart at Simeon kom full av den hellige ånd til tempelet? Fordi han levde i forventning. Han levde i profetordet. Han visste at Jesus kommer meget snart. Han visste ikke at hans navn skulle være Jesus, men han visste at frelseren han kommer. Og du og jeg vet at frelseren han kommer nå. Han kommer meget snart. Hvorfor det? Jo, fordi jødene samler seg i Israel. Jesus sa det før det skjedde, for at du skal tro når det skjer. Og Jesus sa, Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedninger inntil hedningenes tid er til ende. Hva skjer da? Jo, da vet vi det. Da, sa Paulus, da skal hele Israel bli frelst. Det kommer til å rase som aldri før fremover. Og vi ser det nå, og vi lever midt oppi det her i sommeren 2014. Mens vi er varme, mens vi er litt sånn halvsovende, så raser det i Midtøsten. Og det er den gamle slangen. Og han vet han har kort tid. Han vet, for egentlig så ble hans hode knust på Golgata kors. Det ble knust på Golgata kors. Himlene ble renset. Jesus sitter ved Faderens høyre hånd. Halleluja. Vår anklager som anklager oss innenfor Gud dag og natt, han er kastet ned. Halleluja. Og han vet han har kort tid, og han har rast i 2000 år mot denne kvinnen fordi hun fødte guttebarn. Fordi han hater dette guttebarnet. Og det er veldig forståelig at han gjør. Men dere, vi må være våkne. Vi må be. Vi må våkne opp. La oss reise oss opp, dere, bare til slutt. Og så står vi her litt grann i bønn. Halleluja! Halleluja!
Jeg bare takker deg for det profetiske ordet. Takk at vi får stå i ordet. Takk at vi tilhører ætten. Takk at du har født oss inn i ætten, Herre.